begynner jeg med det siste først, ja. Øremerke, og øremerke, og øremerke. Ikke være så redd for å tråkke på det kommunale selvstyret. Det punkt 1. Øke bevilgningene, både til helseforetak og til kommunene. Flere lovpålagte oppgaver innen rehabilitering. Lengre rehabilitering. Vekk med basisbevilgningene over på stykkpris. Det ikke noe forskjell på psykisk helse, rus og knebøy, brukte bein og armer. Samme nivå. Få resten av rusomsorgen ut av sosialtjenesteloven og over på helse. La oss bli enige og sette at dette et helseproblem. Det ikke et sosialt problem, det ikke et moralsk problem. Da det litt å gjøre. Det behøver ikke sette flere utvalg, for det godt dokumentert. Vi alle veldig enige om hva som skal til. Men det gjør det mer ikke. Men et statlig nivå til slutt. vi sa ikke så mye om forebygging, jeg skal ikke bruke tid på det nå. Men jeg skulle ønske meg at man i skolen brukte mer tid på å lære små mennesker å få lov til seg selv. Og gi små mennesker et språk til å kjenne på egen smerte og egen mestring av hva som riktig akkurat meg. At vi skal lære det som små, det vil jeg tror jeg vil være til stor del i forebygging, mer et skremselskap, propaganda og den type ting. For det jo slik at individuelle, gode liv, de faktisk individuelle. Det som bra for meg, er nødvendigvis bra for en annen og også. Og det må være utgangspunktet. Jeg har opptatt av rehabiliteringsbegrepet, og jeg har brukt ganske mye tid i innledninger på det. Og det en ting til dere kan gjøre, få på plass en nasjonal standard for hva som god rehabilitering før 2015. Det burde vært gjort for lenge siden. Det var i 2004 at rusomsorgen ble en del av helseforetaket, så det har god tid til å gjøre det. Det må på plass nå. Og vi skal gjerne hjelpe dere. Jeg sier både vi har det ut som andre lyst til å være med og hjelpe til med det, for dere er så enige på det punktet der. Så det kan du gjøre veldig raskt. Leger, jeg hørte leger fra Sandefjord mente at leger bør være de som ansvarlig for lavbehandlinger, hvis jeg forstod det rett. Det er jeg veldig redd for når jeg er hos legen min, så passer han allerede på staturen når jeg kommer inn og skriver ut i resetten om jeg har hatt en trener. Jeg har også veldig tid til å snakke om hvordan det faktisk er og var en trener. Jeg jobbet i sin tid på N3, som var en av N3 bestålegene. Det var et forskjellprosjekt som var lavterskelbrud, der to klassene sprøytenarkomaner kommer til å komme og ringe på døra, og de vet som å komme inn her og nå. Da jobbet jeg allerede et tyftig lærer et år. Men det som jeg synes jeg opplevde det, det var nemlig det at når de verkstadsmenneskene kom, så var det ikke det fysiske ubehaget som fikk veldig mange til å forlate oss å gå ut igjen. Det var sorgen og smerten, og angsten og uroen, og tanken på alt det jeg har gitt mot mine nærmeste, all den gjelden jeg har, barna som er på min spedbarnshjem, og så videre og så videre. Det var ikke de fysiske plagene, og det kommer ikke regjeringen til å klare meg igjen. Vi må få på plass en rehabilitering som innebærer samtale, der vi har samtale igjen når man trenger det, også fra frivillig sektor og likemannsarbeid. Vi kan hjelpe hverandre med det. Så var det til slutt dette med LMS sitt syn på avkriminalisering, og at jeg brukte begrepet både bruk og omsetning, og det var helt tilfeldig. Fordi vi mener, og jeg mener, at det stor forskjell på det å gå ut med en drugglose og det vi bruk, og det å selge til andre for å tjene penger på det. Det er noe vi skiller, det må vi også gjøre når vi snakker om kriminalisering og legalisering. Så det var helt tilfeldig. LMS er en avholdsorganisasjon. Slik at total rusfrihet, det for så vidt ikke vårt primære mål eller mål. Vi skiller mellom bruk av alle mulige stimulerende midler og det å misbruke. Men per i dag så det altså bruk av politikk og straffbart i Norge. Ikke sant? Vi forholder oss til det. Men vi har altså ingen avholdsorganisasjon, hvis dere svarer på det. Ja, jeg synes at straff skal være utdrag, og behandling skal være behandling. Hvis vi skal behandle, så skal det være veldig tydelig den som vi har. Det er ikke fengselsbetjenter som skal foreta rehabilitering. Det skal skje på paragraftal etter innføring, det er privat mening. Det avslutningsvis. Takk for meg. Og så må vi snakke med om forebygging. Og det det flere som har tatt opp fra salen også. Forebygging. Forbud umuliggjør forebygging, det hindrer tidlig intervensjon der. Fordi de som får problemer,
problemer med rusmidler. De frykter skuffelse, fordømmelse, sanksjoner og straff. Og hvis noen får vite at de bruker det, så blir de behandlet som kriminelle i stedet for å bli behandlet som et menneske med begynnende rusmiddelproblemer. Og det akkurat det de sier i Portugal. Det 50% økning av antall som søker rusbehandling. Og behandlingen virker mye bedre. Og det sier, etter avkriminaliseringen så begynte de å behandle oss som mennesker. Vi forstod hva problemet innebar. Før det behandlet de oss som selvforskyldte, uforsvarlig kriminelle narkomaner. Og utdeling av heroin har hatt en utilsiktet konsekvens som forskerne altså ikke på forhånd kunne forutse. Og det var at rekrutteringen til heroin bruk gikk ned med 82,3% bare i fyrs. Fra 850 til 150 nye sprøytebrukende heroinister hvert år. Og da var forskerne helt forskrekket. Hvordan kunne det ha noe så fantastisk? Så forsket de på det og fant ut. En oppvoksende generasjon ser heroinbruk som noen måte å demonstrere sosial mistilpasning. Og de protesterer mot urett eller noen ting. Heretter så ser det seg som å være kronisk medisinert syk. Og det lite attraktivt å bli pasient eller havne i apotekkøen. Da kanskje man finner på noe annet. For eksempel å begynne med politikk. Og det bra. Det ingen moralisk eller fornuftsmessig grunn til å hindre utstilling av heroin. Men det en kriminalitet å tenke meg på denne medisinen som egentlig heter diacetylmorfin. Og også i Nederland opplevde det samme. De hadde en feiring av 10-årsjubileum for utdeling av heroin. Men det ikke å feire, det ikke hyggelig engang. At folk kan gå på sånne medisiner over tid, og alle problemer de har. Grunnen til at de feiret, det var at rekrutteringen hadde nærmest stagnert snakk om forebygging. Arbeiderpartiet i Oslo kan det være så snitt hindre at de legger ned nattdimme. Altså, vi trenger umiddelbar hjelp. Prinsen i ferd med å bli lagt ned, og nattdimme i ferd med å bli lagt ned. Og nattdimme hjelper de kjøpte heroinavhengige og ellers tunge rusmiddelavhengige. Prostituerte kvinner som ikke får hjelp noe annet sted, som har som alternativ å begynne å sove over hos kundene sine. Eller sine voldelige kjærester, eller, altså det jo alltid problemer som ligger bak. Vær så snill og kjent hardt for at nattene ikke blir lagt ned. Takk. Alle forslag og stikker på kommentarene. Vi tar det med videre arbeid. Jeg enig med både det som Kari og Arild har sagt, så jeg kan dekke svar på de spørsmålene som tar gjennom det. Det har behov for å si at det uhyre viktig hvis dere enig med innstillingen fra utvalget eller delen av den delen, at dere bruker tiden nå til å støtte det. Det nå det ute i høring, og det nå vi alle kan påvirke utfallet før. Det ikke gitt at selv om utvalget var enstemmig, at det ble enstemmig videre. På ikke på noen måte. Blant annet det som flere har nevnt her, jo et hyggelig spørsmål om penger opp. For det forslagene våre samlet sett meget kostbare. Men vi diskuterte dette i starten, og var enige om, nå kommer vi med forslag om hva vi mener på å gjøres for å få et nattetak for rusproblemene. Og derfor har vi kommet med forslag som natt vil være ganske kostbare i virkeligheten. Vi har ikke kommet med noen beregninger, og det skyldes ganske enkelt. At det uhyre vanskelig å finne forskning og forskere som vil gi oss opplysninger om hva det koster i samfunnet, hva betaler samfunnet for å leve med dette problemet. Det vi
slutt er at det vi har ønsket gjennom dette utvalget er steg for steg å komme videre, for det klart at selv om det også positive tegn ved rusutviklingen i Norge, slik som jeg nevnte at det har forløpet ikke økt antall dødsoffere, så ikke det på noen måte noen grunn til å slå seg til rommet. Man må stadig videre. Og det vi har prøvd på steg for steg å la dette være en viktig en viktig steg i retning av en samlet sett bedre rusomsorg på mange områder. Og ikke minst når det gjelder folks holdninger til de som rusavhengige. At det en verdighet som kommer inn der, som også har stor betydning for å hjelpe. Her tror jeg håper at vi her har tøyet strikken så langt som det mulig i dag. For vi var på vakt for å gå så langt på enkelte områder at det kunne bare avfeies som helt urealistisk. Og det har vist seg egentlig, det tror jeg har vært på den svært mange debatten om dette, at vi har greid det der med tøyestrikken så langt som mulig, men ikke lenger. For eksempel, både vold og kristne støtter vår innstilling, og det jo et ganske viktig steg, for vi har vært enige i så mange stegene hittil, og det gir en styrke til innstillingen vår i den videre behandlingen. Jeg håper at dette skal vise seg å være en hjelp i den utviklingen som vi ser i mange land, i retning av alt mer og mer alvorlig, og på en verdig holdning og oppførsel overfor de som avhengige av rus. Og jeg vil da slutte med det jeg slutte med i innledningen til forberedelsen til rapporten vår. Jeg håper høres så svagt ut og behandles på mange måter just bare på. Men jeg må si det at jeg har lært, og nå har jeg si gjennom et langt liv har jeg lært, at det å håpe på det man tror på, og tro på det man håper på, en ganske god leveregel. Og jeg har også lært at håpet nesten like viktig som livet. For uten håpet, så går vi aldri våre mål. Takk for meg.